blir det 3 mot 3. Kopperud tvers over, og der det helt åpent. Niska Kangas. Blir det 3 mot 3. Da får ut, og så bomber han på det oppspillet. Paulsen velger å spille kjapt over. Avslutning, fripek, og der kommer også 2-0. Kopperud drar seg inn, og så er det bak, og så tvers over, og der kommer også 3-0. Og det er Niska Kangas som setter den i øverste hylle. Og kom igjen, de kjører på.